Ja, det tenkte jeg inhalere en vaffel, men det greide jeg ikke, for det var så kø, så... Jeg peker deg, men jeg tok med egen, så kan vi ta hver vår. Ja, men jeg kan rappe igjen I pausen, for nå begynner det å bli. Ja. Stian? Vi har ikke pause. Nei, Stian. Det går rett. Kom med teste mikrofonene dere, altså. Jeg har ikke en mikrofon. Den står på mute nå. Jeg setter den akkurat på. Denne funker. Mute, ja. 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 Men du den sitter litt høyt, det kanskje det? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det det. Du hører meg ikke nå, eller? Ja, ok. Kristine her vil gjerne ha en vaffel. Kan jeg få det? Jeg syltete, jeg kjempebra. Ja. Tusen takk. Så nå det ok, mener du? Ja. Ja, da vi I gang. Kjære alle sammen, jeg får si kanskje gratulere med dagen. Universitetet jo 204 år I dag, og disse forelesningene som vi nå skal høre en del av vår felles feiring av den dagen. Universitetet deler, som dere kjent med, ut priser I fire ulike ulike kategorier. Forskning, innovasjon, utdanning og formidling. Og nå skal vi få høre noen korte foredrag av årets prisvinnere. De som først ut har allerede satt opp temaet sitt her. Det professorene Anders Fjell og Kristine Valov fra Psykologisk institutt. Det samfunnsvitenskapelige fakultet, og de skal altså snakke om noe som
interesserer oss alle, og etter hvert kanskje også bekymrer oss, noen av oss i alle fall. Og temaet altså, hva skjer med hjernen og de kognitive evnene våre gjennom livet? Vær så god. Tusen takk for det. Så hyggelig at så mange har kommet for å høre på oss. Jeg Anders Fjell, dette Kristine Valhov. Vi ble bedt om å holde dette foredraget sammen, og det kjempehyggelig. Vi har, forrige gang vi gjorde det, var 14 år siden, og da var det ikke engang ønsket, men nå blir vi bedt om det, så vi gleder oss veldig til det. Ja, vi kommer fra Research Group for Lifespan Changes in Brain and Cognition, og her vi. Og som dere ser, de dataene vi skal presentere her, det ikke bare arbeid som vi to har holdt på med. Det arbeidet til en stor og utrolig flink gjeng, som vi kjempeglade for å jobbe sammen med. Så, utgangspunktet vårt tidligere var det en tendens til at vi tenkte at hjernen var noe som utviklet seg når man ble født. Utviklet seg videre gjennom barneårene, og så ble den ferdig. Så når man var voksen, hadde man hjernen som var ferdig, og som var relativt stabil. Og så blir man gammel, og da begynte det å skje negative ting. Sånn tenker vi ikke lenger. Nå vet vi at hjernen endrer seg kontinuerlig. Den forandrer seg gjennom hele livet. Det ting som positivt, ting som negativt. Men utviklingen stopper ikke når man blitt voksen. Dette pågår over lang tid. Og det vi opptatt av i vår forskningsgruppe å se på hvordan disse endringene foregår, hva konsekvensene, og ikke minst hvordan kan vi påvirke disse endringene. Og for å finne ut av det, så følger vi i LCBC mer enn 1000 personer på ulike aldre. Fra 4 til noen av 90 år, og de fleste av disse friske. Så har vi også med noen grupper som har ulike risikofaktorer. Og vi studerer da naturlig variasjon i hjernen og i kognisjon. Vi gjør også eksperimentelle studier der vi forsøker å påvirke disse endringene ved intervensjon. Og målene våre, de utgjøres av standardiserte neuropsykologiske tester, men vi utvikler også egne eksperimentelle kognitive paradigmer for å undersøke dette. Og sentralt i all forskningen vår hjerneavbildningsteknikker. Da vi spesielt opptatt av MR, som en metode som helt ufarlig, og som har den fordelen at vi kan undersøke folk på nesten alle aldre. De yngste vi har med i våre studier ned i 4 år, og vi studerer folk opp til 100. Dette for eksempel vår eldste sønn, som har vært mye i en MR-maskin, og vi tester ut ulike oppgaver og sånt. Det en hyggelig helgeaktivitet for familier. Fra en MR-maskin så får man bilder sånn som dette her. Dette fra en tilfeldig 33-åring, og dette en tilfeldig 74-åring. Og bare med å se på disse bildene, så ser man at det forskjeller i hjernen på yngre og eldre. Vi ser for eksempel at disse væskefylte lommene i midten av hjernen, ventriklene, mye større hos en 74-åring enn hos en 33-åring. Vi ser at sulsiden, altså disse furene i ytterste hjernen, også mye tydeligere. Men det vi opptatt av, som vi bruker mye mer arbeidstid på, å se på mer subtile forskjeller. For eksempel, hvor noen forskjell i hjernebarktykkelse i spesielle områder i hjernen, som vi vet viktig for en eller annen funksjon. Vi kan også bruke MR til å se på ulike aspekter ved hjernens mikrostruktur, sånn som her. Vi kan se på retninger på nervefibre, og hvor godt de leder informasjon. Så det en viktig veldig viktig metode for våre studier. Ja, og her har vi med oss data fra mer enn 1000 av disse flotte deltakerne våre. Og øverst her så ser vi hvitsubstansvolum. Og hvitsubstans, det isolerte nervefibre i hjernen. Vi ser at volumet i snitt så det slik at man får høyere volum gjennom ung voksen alder. Og så det noe reduksjoner. Alder på x-aksen her, på alle disse plottene mine. Og her så har vi visospatial resonering. Og så der ser vi at det en topp i ung voksen alder, mens eldre personer gjør det noe dårligere i snitt. Mens andre evner, sånn som semantisk kunnskap, ordforståelse og så videre, det noe vi ser at øker gjennom ung voksen alder, og som også opprettholdes veldig godt i eldre år. Så det kommer an på hvilke evner man ser på. Men vi ser disse aldersforløpene, det jo en ting vi opptatt av i LCBC. Men like opptatt vi av de individuelle forskjellene innenfor enhver aldersgruppe. For det jo slående individuelle forskjeller her. Her hver prikk en person, og vi ser at mens en 80-åring har et lavt hvitsubstansvolum, så vil en annen ha oversnitt for unge. Og det samme ser vi i visospatial resonering.
En 80-åring skårer lavt, en annen på høyde med de beste unge. Og da er det jo slik at vi er nødt til å spørre oss, hva skyldes disse enorme forskjellene? Og hvordan kan vi vite noe om det? Hva er det som har skjedd i livet til denne personen som påvirker dette? Da kan man tro at jeg er alt for påvirket av å ha vokst opp på 80-tallet med Brødrene Dal og Michael J. Fox. Og tenke at jeg kan ha en tidsmaskin for å se på dette. Det er klart, vi har ikke en tidsmaskin, men i Norge så har vi rike registerdata. Og vi kan på ulike måter gå tilbake og finne informasjon om disse personene på tidligere stadier. I tillegg så er det jo sånn at vi har jo vært her en stund og fulgt dem en stund, og vi kommer til å være her en stund til og følge dem videre. Så dermed så kan vi si noe om dette. Vi er opptatt av de tidlige faktorene. Hva er det som påvirker oss tidlig i livet? Hva er det som skjer før fødselen, for eksempel? Og også, hvilke faktorer er det som virker senere i livet? Blant annet mental, fysisk aktivitet, ernæring og sånne ting. Vi må snakke litt om de tidlige faktorene. Ja. Vi er opptatt av faktorer tidlig i livet, fordi vi vet at hjerneutvikling er prioritert høyt tidlig i livet. Grunnlaget for sentralnervesystemet, nevralrøret, det formes svært tidlig i svangerskapet, og det er også flere utviklingsprosesser som kun foregår i fosterlivet. For eksempel i hovedsak, all dannelse av nevroner, migrasjon av nevroner og så videre, er ting som foregår i fosterlivet. Og denne prioriteringen tidlig, det ser vi også i det at en så stor andel av den nyfødte er hjerne. Det er derfor de er så søte, de har så store hoder. Da veier hjernen ved fødsel omtrent i snitt 350 gram og utgjør rundt 10% av denne babyen. Senere i voksen alder så veier hjernen kanskje i snitt 1,3-1,4 kilo og vil ofte utgjøre under 2% av kroppsvekten. Vi ser videre i spedbarnsalder at det er en veldig heftig vekst, så hjernen når nært voksent volum ganske tidlig. Og en av de første kvantitative individuelle forskjellene jeg la merke til, det var normalvariasjonen i fødselsvekt. For dette er melkegruset mitt, som jeg drakk av hver kveld. Jeg hadde da også tre søsken, så det var tydelig at det var forskjeller mellom oss. Og ettersom vi har begynt å produsere egne personer, så vet vi også at det gjelder generelt. Nyfødt karakteristika, sånn som fødselsvekt, det varierer veldig mye. Og så vet vi at hvis fødselsvekten blir svært lav, da kan det utgjøre en risikofaktor. Men vi har også studert dette innenfor den brede normalvariasjonen. Og vi så da på variasjoner i fødselsvekt i et amerikansk utvalg, noe som heter PING-studien, og så hvordan det forholdt seg til utvikling av hjernebarksoverflate i barndom, ungdomsår og ung voksen alder. Og vi fant da at det var en sammenheng mellom fødselsvekt og utstrekningen av hjernebarksarealet i brede områder. Samtidig så var det en gruppe ved National Institute of Health som også undersøkte dette, og de fant dels diskrepante, men dels overlappende resultater der. Og så er det jo sånn at en god del av den variasjonen som er i fødselsvekt, det har med rene genetiske forskjeller i kroppsstørrelse, høyde og så videre å gjøre. Men så er det også noe av den som kanskje har med andre faktorer å gjøre under svangerskapet. Og som i noen grad kan relateres til funksjonsforhold senere. Vi vet at anterior cingulum her, utstrekningen av hjernebarks overflate der, har også å gjøre med evne til kognitiv kontroll, eller selvregulering. Og fødselsvekt er jo ikke det eneste trekket man kan studere som en tidlig faktor av betydning. Vi vet at den største enkeltstående genetiske risikofaktoren for å utvikle Alzheimers demens, det er ApoE4. Og med de som har denne allelen har da høyere risiko for å ha mindre medialtemporal absolutt, altså mindre volum midt i tinninglappen, og også da å utvikle hukommelsesproblemer. Så var det noen som fant på å se på dette allerede hos nyfødte, og da fant man at de som har ApoE4, også de nyfødte,
har mindre medialtemporal absolutum relativt til de som ikke har det. Og da kan man begynne å si at kanskje det ikke bare aldersspesifikke risikofaktorer. Vi kan snakke om stabile faktorer gjennom livet også. Ja, så som dere ser, på en måte kan vi si at aging starts in the womb, eller prosesser som viktige for hvordan vi blir når vi blir gamle, de starter allerede på et prenatalt stadium før vi født. Så det å forstå de mekanismene noe vi veldig opptatt av, og som vi bruker mye forskningsinnsats på å prøve å dra fra hverandre. Men det like viktig å forstå hvordan variasjon også kan påvirkes av faktorer senere i livet, fordi der har vi mange år der det skjer masse ting som har betydning. Å forstå det en annen viktig ting. For eksempel dette her scorer som en del norske normale personer har gjort på en, det som antagelig den mest brukte nevropsykologiske testen klinisk i verden. Brukes veldig, veldig mye. Og som vi ser, det en klar økning i prestasjoner frem til sånn midten av 20-årene, 30-årene kanskje, og så det en gradvis reduksjon vi ser her, med stor variasjon, og mange går i taket på den testen her. Hippocampus, som veldig mange har hørt om, en kritisk struktur for denne type hukommelse. Og hvis vi bare gjør et enkelt mål av størrelsen på hippocampus, og så måler vi det over tid, så ser vi hvordan størrelsen endrer seg, hvordan volymet reduseres. Og hvis vi gjør det, mapper det på tvers av alder, så ser vi at for unge folk så det en lett reduksjon hvert år, på kanskje 0,1% eller noe sånt, veldig, veldig lite. Og så øker den gradvis etter hvert man blir eldre, så får man en større reduksjon av hippocampusvolum hvert år. Når vi da ser på sammenhengen mellom de endringene i hippocampusvolum og endring i hukommelse, så ser vi en sammenheng sånn at de som opprettholder mest mulig hippocampusvolum, de har også en noe bedre hukommelse over tid enn de andre. Dette kan forklare litt grann av variasjonen i hvorfor folk husker forskjellig etter hvert som de blir eldre. Og sånn det vi prøver å se på forskjellige strukturer, forskjellige trekk ved de strukturerne, og prøver å sette sammen disse bitene til et puslespill, så vi kan forklare mer og mer av de variasjonene som finnes gjennom folk, mellom folk, og hvorfor noen ser ut å fungere bra lenge, og noen forfaller mer. Men det også spennende å se inn i hjernen hva det som faktisk skjer under en vellykket hukommelsesprosess. Og når vi har folk i en MR-maskin, så kan vi gi dem oppgaver og se hva de gjør, og så kan vi undersøke hjerneaktiviteten under oppgavene. Og en oppgave vi bruker at de skal huske tegninger, og så får de skal gjøre noen mentale operasjoner med disse tegningene, og så kan vi senere undersøke om de husker det, en time eller en uke eller en måned senere. Og hvis dere ser en person på gata som dere kjenner igjen og kommer på, det var fin, så går den prosessen der, tar cirka et halvt sekund fra dere ser personen til dere har gjenkjent og hentet opp den informasjonen. Og i løpet av den tiden der, så det minst 35 forskjellige hjerneområder som snakker sammen. Lynraskt frem og tilbake. En veldig, veldig effektiv måte å hente opp informasjon på. Og et av de områdene som ser ut til å være sentralt der, det som ligger her, som heter precuneus. Hvis dere tar hjernen fra hverandre i de to halvdelene og ser på midtdelen av den, litt bak, her øynene, så finner dere precuneus. Og det interessante jo mindre aktivt precuneus altså jo blåere den jo bedre husker den informasjonen vi møter. Så hvis precuneus ganske aktivt, så husker vi ikke noe. Det sånn passaktivt, så husker vi en del, og det veldig lav aktivitet i precuneus, så husker vi veldig, veldig bra. Det som interessant når vi da tar folk tilbake inn i skanneren, og så viser vi dem bilder på nytt, og så sier vi, ok, husker du dette her? For å da gjenkalle informasjon på nytt, så ser vi det helt motsatte mønstret. Da må precuneus være kjempeaktivt. Så for å huske informasjon, så har vi områder som må være veldig lite aktive når vi får informasjon inn, og som må være veldig aktive når vi henter den opp igjen. Og andre områder viser da motsatte mønster. Dette kalles en encoding retrieval flip. Vi ser at det ikke bare at områdene aktive, men det differensielt aktive i forhold til forskjellige typer prosesser. Og dette området her, vet jeg ikke akkurat nøyaktig hva det gjør, men det ser ut til å være involvert til ting som har med indre tankerøret. Altså hvis dere legger dere i en scanner og så sier vi ikke gjør noe spesielt, bare ligge og dagdrøm, så ser vi at aktiviteten her generelt øker. Det ser ut til å være relatert og hente opp informasjon når man egentlig ikke prøver å styre det så mye også. Så hvis man driver med det når man faktisk skal lære seg noe, så når man sitter på lesesalen og leser og tenker på noe annet, så har man masse precuneus-aktivitet, ingenting går inn. Ja, så vi vet noe om hva som skaper god hukommelse. Og på det tidspunktet hvor vi begynte med disse studiene og så tilsynelatende aldersreduksjoner i ulike strukturer, så kom det også en del studier som viste at man kunne påvirke hjernestruktur ved trening. Det var studier der man undersøkte unge voksne som typisk lærte motoriske oppgaver, sånn som jonglering.
eller lignende. Og med de hukommelsesreduksjonene som man ser, så ville vi undersøke om det var mulig å forbedre hukommelse og assosierte hjernestrukturer. Og ikke bare ville vi gjøre det, vi ville gjerne se på dette hos folk som var litt eldre. Så vi fant ut at vi skulle gjennomføre en intervensjon. Og det jeg har med meg her, det er statistikk fra verdensrekorder i hukommelsesmesterskap. Og disse menneskene som er med her, de har som en yndet oppgave å forsøke å lære seg så mange ord som mulig i rekkefølge på 15 minutter. Veldig populært. Og det vi ser er at de beste her, de har lært seg mellom 277 og 300 ord i rekkefølge på 15 minutter. Det er ganske utrolig. Og da kan man fort tenke at disse menneskene er født med spesielle evner, spesielle hjerner. Men hvis man spør dem, så vil de si at dette er ting de har lært seg. Og de fleste vil også si at for å lære seg dette, så bruker de en avart av noe som kalles LOSI-metoden, som sikkert flere studenter har forsøkt, men som er en god metode for å lære seg informasjon. Det er slik at man lager seg en mental reiserute. Det kan være at du tenker at du går gjennom rommene i huset ditt eller på arbeidsplassen din. Og så skal du da plassere materialet som skal huskes langs denne ruten. Og så vil du forestille deg at du går ruten når du skal gjenkalle materialet. Så det er dette de gjør. Og vi bestemte oss for å bruke denne metoden da i vår hukommelsesintervensjon. Og da rekrutterte vi en gruppe friske middelaldrende og eldre, og en gruppe med pasienter som opplevde hukommelsesproblemer. Og de friske delte vi da videre inn i en gruppe som skulle få trene, og en som skulle være kontroll. Alle pasientene fikk lov til å trene. Og før de satte i gang treningen, så skannet vi dem og testet dem for hukommelse og andre kognitive ferdigheter. Og så trente de 8 uker. 5 dager i uken, disse som var i treningsgruppene. Og så var det ny scan og ny test. Hva fant vi? Vel, for det første så er det slik at denne intervensjonen den har en effekt. Det var Andreas Engvig i gruppa vår som gjennomførte dette her med denne pasientgruppen. Og vi ser at ved første treningssesjon, dette er data fra 4 personer, ved første sesjon så husker de 10 ord i rekkefølge, kanskje. Mens på den femte så har man da en markant økning. Og det gjaldt alle sammen. Det er variasjoner igjen. Og i hvor stort utbytte de har, men alle hadde utbytte av intervensjonen, var alt å huske. Da ville vi spørre oss hva skjer i hjernen. Jo, vi fant at det var økninger i tykkelse av hjernebarken i avgrensede områder, og i underliggende hvitsubstans så fant vi også økt fraksjonell anisotropi, som vi da tolker som en bedret integritet av disse nerveforbindelsene. Det interessante var at denne integritetsendringen i treningsgruppen den hang sammen med hvor stort utbytte de hadde av intervensjonen. Jo mer, jo høyere skårene ble, jo større utbytte de hadde, jo større økning hadde de i fraksjonell anisotropi i hjernen. Noe som tyder på at det var en direkte sammenheng med denne intervensjonen. Så dette er en mental intervensjon. I tillegg så er det interessant å se på om man også kan endre hjernen og sin kognitive funksjon ved fysisk trening og også ernæringsfaktorer. Vi skal bare veldig, veldig raskt nevne bitte litt av det vi har holdt på med der. Dette er verdens eldste maratonløper, som løper maraton da han var over 100 år. Jeg tror han har lagt opp nå, Six in the City. Veldig bra aktivitet når det gjelder hjernen. Evolusjonært sett så har vi ofte lært mye mens vi beveger oss. Vi er fysisk aktive. 100 000 år siden man satt ikke og leste så mye. Man løp rundt og lærte interaksjon mellom, mellom seg selv og det fysiske miljøet. Og vi tenker oss at det også er en interaksjon mellom fysisk og mental trening i å bedre hjerneforhold. Så dette er en norsk studie vi har gjort. Vi fulgte noen 100 deltakere over 4,5 år og så på hvordan hjernebarken endret seg. Og så målte vi hvor mye fysisk aktivitet de hadde. Dette var selvrapporteringsmål, et ganske omfattende mål. Og vi så at de som rapporterte å være fysisk mye aktive, de viste mindre fortynning i visse områder i hjernebarken.
Samtidig målte vi, tok vi blodprøver og målte nivåene av forskjellige næringsstoffer i blodet deres. For eksempel de som hadde høye nivåer av DHA-fettsyrer, som for eksempel finnes i fet fisk. De viste også mindre fortynning over denne fireårsperioden. Og det samme de som hadde høye nivåer av vitamin D, som er noe vi generelt har veldig lite av her i landet, fordi, som dere ser ut av vinduet, vi har lite sol. Dette er bare noen eksempler på at ernæring og fysiske forhold også ser ut til å ha betydning for hvordan hjernen og kognisjonen endrer seg. Så for å oppsummere så ser vi kontinuerlige endringer i hjerne og kognisjon gjennom hele livsløpet. Men det er også betydelig individuell variasjon på enhver alder. Og det er både faktorer tidlig i livet og faktorer gjennom livsløpet som påvirker disse forholdene. Det vi har lyst til å finne ut mer om nå er hvordan faktorer på ulike aldre samspiller med hverandre. Og vi har lyst til å undersøke hva vi best kan påvirke når, i positiv retning. Så. Ja, det, som Kristin sa innledningsvis, det er ikke vi som gjør dette her alene. Det er en rekke folk i gruppa vår som vi er helt avhengige av, som gir kjempestore bidrag til alt dette her. Og vi har masse nære gode samarbeidspartnere, både i Norge og utlandet, som er helt avgjørende for den forskningen som gjøres. Så takk til dem, og takk til dere som hørte på. Da sier vi tusen takk til vinnerne av årets forskningspris. Og så får dere en liten blomst så lenge, så kan det enda bli noe mer etter hvert i dag. Vær så god. Tusen takk. Takk. Da går vi videre til vinneren av formidlingsprisen. Og det er professor Robert Mark Friedman, som bruker drama for å lære bort vitenskapshistorie. Og det gjør Friedman så godt at i anledning Albert Einsteins 100-årsjubileum, så ble han spurt om å lage et teaterstykke for å vise nye sider av relativitetsteorien, som altså hadde 100-årsjubileum. Flere av dramatiseringene har blitt profesjonelt fremført i mange ulike land, og nå gleder vi oss til å se og høre om denne bevegelsen fra forskningsfronten til scenen. Vær så god, professor Friedman. Takk. Som en gammel gube, jeg ikke PowerPoint-man. Jeg bruker tekst. Lend me your ears. Kjære kolleger og venner. Fremtiden kan like gjerne ligge i fortiden. Faget mitt, vitenskapshistorie, viser på hvilken måte ny kunnskap ble skapt og godkjent. Men vitenskapen er mer en akkumulering av ny kunnskap. Den ble også en sosial institusjon og en del av det bredere samfunn. Og la oss ikke glemme, rasjonell vitenskap involverer følelser, endog lidenskaper. Alt sammen del av et verdisystem som har endret seg over tid. Historien bidrar til å bryte illusjon om dagens situasjon som uunngåelig eller helt naturlig. Historiene vi forteller om fortiden kan hjelpe oss til å skape fremtidens vitenskap. Jeg velger teatret for å lage slike historier. Jeg kan ikke motstå utfordringer og kunne appellere til både hjerter og sinn. Lager jeg skuespill basert på historisk kunnskap, kan jeg nå et publikum på en måte som er utenkelig i akademisk eller populær skrift.
Teateret selvsagt ikke egnet til å gi en omfattende og detaljert historisk beretning. Men like fullt, ikke noe medium bedre til å uttrykke umiddelbare følelser. Det kan være mye drama i vitenskapsmenns og kvinners sosiale, moralske og yrkesmessige dilemmaer. Det har vært kamp om anerkjennelse, kamp om ressurser, kamp om å nå fram til nye resultater og få dem akseptert. Vitenskapsmenns og kvinners daglige liv kan sammenlignes med andre menneskers strev, gleder og tragedier. Men de er også opptatt av en virksomhet med egne mål, metoder og profesjonelle kulturer. Resultatet når vitenskapshistorie blir vist på scenen kan delvis være at viktige hendelser og personaliteter tas inn i vår kulturelle arv. Det blir et forråd av innsikt i vitenskap, både for det allmenne publikum og ikke minst for vitenskapsfolkene selv. La meg gå over til mitt første forsøk. I 2001 utgav jeg boken The Politics of Excellence, Behind the Nobel Prizes in Science. Den behandlet historien om det første halv århundrets Nobelpriser, slik de svenske komiteemedlemmene så på dem. Nobelmedaljen har i grunn menneskelig skrøpelighet inngravert. Er det mulig å omforme til teater komiteemedlemmenes forsøk? Ikke alltid herlige og ikke alltid upartiske på å løse sin vanskelige oppgave. Formidlingen om drama behøver ikke bety at man forenkler, men heller at man tyr til en annen type teknikk med andre konvensjoner enn i historiske verker. Jeg ser det å skrive skuespill som en utvidelse av min historiske forskning, en prosess som kan gi innsikt i gåter og tvetydigheter som fremdeles ikke løst fullt ut, selv etter årelang forskning. Jeg valgte å begynne med et drama som undersøker hvorfor Nobelkomiteen nektet å anerkjenne fysikeren Lise Meitners bidrag til å oppdage spaltning av uranatomkjerner. Jeg hadde ikke kommet særlig langt da Vitenskapsfestivalen i Göteborg i 2002 ba meg om nettopp å skrive et stykke om Meitner. Jeg sa ja. Lise Meitner viet sitt liv til fysikk. Hun kom til Berlin i 1907, der hun i all stillhet seiret over motstanden mot kvinner i vitenskapen. I 1920-årene var hun Tysklands ledende kjernefysiker. Hun opplevde gleden ved forskningen og lykken over å være en del av et vitenskapelig fellesskap der man støttet hverandre inntil 1938, da hun ble tvunget til å flykte. Men som flyktning i Sverige opplevde hun fornærmelser og renkespill, en marginalisering som brøt ned selvtilliten og omdømme. Etter flukten fra Berlin holdt Meitner hemmelig kontakt med sin medarbeider Otto Hahn og gav ham hemmelig kontakt av avgjørende råd. Han spaltet uranatomet, men hadde ingen idé om hvordan dette var mulig. Det var Meitner som kom fram til hvordan dette skjer. Etter krigen, da sannheten kunne fortelles, nektet han å huske hennes kritiske rolle. På samme måte glemte han sin egen forvirring og feil. Hadde Lise Meitner vært i Berlin, hun ville aldri latt meg oppdage deg. Bullshit. I Stockholm fikk den 60 år gamle flyktningen en ganske kjølig velkomst. Sverige da, kanskje ikke som Sverige i dag.
Fysiker Mane Stigban skaffet Meitner et rom på sitt laboratorium, men lite mer. I tillegg tok ikke Nobelkomiteene hensyn til hennes bidrag, trass i innsiktsfulle nominasjoner fra ledende utenlandske vitenskapsmenn. Han fikk Nobelprisen alene. Stigban og andre stolte på datidens totale hemmeligholdte prosedyrer, som skjulte deres fordomsfulle og skammelige evalueringer. Meitner forholdt seg fortsatt taus. Historien antydet nå hvordan og hvorfor dette hendte. Og om noen syns jeg overdriver med fordomsfulle og skammelige eventyrer, om de var levert til meg i et kurs om vitenskapshistorie av en student, kanskje jeg ville gitt den en day, for de en snill, ja, lett, you know, easy grader. En akteren, Remembering Miss Meitner, minst ny frøken Meitner, foregår i teaterets nåtid. Meitner, han og Stigban er oppfordret til å øve et drama i full lengde. Han og Stigban, begge Nobelprisvinnere, nekter å delta i et stykke som setter spørsmålstegn ved deres eget renommé. Mens de venter på at andre skal komme, blir de trukket inn i en stadig mer opphettet diskusjon som gir innsikt i deres tidligere handlinger og motiver. Da scenelyset slått av etter første forestilling, fulgte entusiastisk applaus. Men andre toner kom snart til uttrykk. Stykket klarte å provosere til debatt. Nobelinstitusjonen ble tatt i forsvar, med til dels fantasifulle bortforklaringer. En av Stigmans elever insisterte på at stykket var fylt av en rekke løgner. Bak forsøkene på å framstille Meitner som martyr sto angivelig feminister og zionister. Vel, historien kan bli vurdert ut fra en rekke profesjonelle kriterier. Men å like eller mislike et vitenskapelig arbeid bare fordi det bringer uorden i selvforståelsen, myten eller berømmelsen, er noe helt annet. En sann venn av vitenskapen skal ikke komme med oppstassede historier eller stoff som bare kan brukes til branding. Uansett en del mishag i visse kretser, Stockholm hovedsakelig, det som skjedde etterpå viste ut over de vileste forventninger at slike stykker gir muligheter for konstruktiv dialog mellom vitenskapsfolk, historikere, det allmenne publikum og teaterfolk. Stykket ble snart antatt på Göteborg Stadsteater, der det stod på spilleplan i 7 sesonger. Sveriges Radio sendte en radiobearbeidelse hele 6 ganger. I 2004, Göteborg Fysiker organiserte framstillingen på engelsk for en internasjonal kongress i kjernefysik og partikelfysik. Det var over 900 fysikere over 2 dager som gav den stående applaus. Gjesteforestillinger på teater, museer, universiteter, ungdomsskoler, videregående skoler og på europeiske fysik- og kjemikonferanser i flere land ble også mottatt med begeistring. Andre produksjoner i USA, Italia og Tyskland fikk samme reaksjoner. De fleste forestillinger ble fulgt av livlige diskusjoner. Stykket vekker vitenskapsfolk og andre til bevissthet om hva som går tapt når forskere blir diskriminert. Og det er ikke bare noe i fortiden. Det viser også betydningen av andre verdier i akademia enn begjær etter priser og selvpromovering på bekostning av et kollektivt støttende foretagende. Og det er også noe ting vi burde ikke glemme i dag. Stykket er blitt brukt i kurs på over 20 universiteter i USA og Europa, men enda ikke publisert. Så det var en bra start, noe ting jeg aldri hadde forventet.
Mytnestikke i stor grad var et naturalistisk spill i den gitte teatersituasjonen. Men stykket Amundsen versus Nansen fra 2011, som ble spilt først på Hålogaland teater, betraktelig mer teaterteknisk når de tar opp vitenskapens rolle i forholdet mellom de to polarheltene. Ikke desto mindre kan en snakkende isbjørn og en opprørt trekkhund gi uttrykk for aktuelle hendelser. Amundsen har nok aldri antrett inn i en boksering sammen med Robert Scott. Men kampen mellom disse polarkjempene på scenen kan likevel gi innsikt i deres ulike holdninger. I Yngve Sundvårds dyktige regi og Halvard Holmens og Gard Eidsvolds glimrende spill viser stykket nok en gang at resultater fra forskningsfronten kan vises på scenen. Det var langt fra akademiske forelesninger som ble uttrykt av skuespillerne som man gjerne fryktet. Oi, en professor har skrevet dette. Da må det bli kjedelig. For som en anmeldere i Tromsø skrev, forestillingen viser oss et bilde som både spennende og morsomt. Og jeg som gikk på premiere med en frykt for at dette kunne bli tørt. Unnskyld, jeg ikke nordlending, men det var det. I hvert fall, det var ikke Brooklyn. Et nytt stykke som også neppe blir tørt, Transcendence for ørfremføring i november i Berlin. Prosjektet er blitt i forbindelse med 100-årsdagen for Einsteins allmenne relativitetsteori. Berlin Bies Kulturfond har gitt støtte til produksjonen. På scenen vil man se i tre dramatiske og delvis ganske farseaktige forestillinger som gradvis innvirker på hverandre. Albert Einstein, Max Planck, Franz Kafka og to medlemmer av Nobelkomiteen. Jeg bygger på en stor mengde forskning, inklusive en gjenvisitt til min artikkel i det britiske Nature i 1981, da jeg første gang pekte på Nobelkomiteens prinsipielle fordommer mot Einstein og hans teorier. Utsikten er meget gunstig for produksjon andre steder, inklusive New York og London, så i stedet for å snakke om stykket, vi ikke har tid uansett, la oss håpe vi alle kan se frem til at det blir oppført også her i Oslo. Når jeg gjerne kommer til mine avsluttende kommentarer, vil enkelte av dere kanskje lure på hvorfor en aktiv vitenskapsmann skulle offre tid og krefter på å dramatisere sine studier. Ja, godt spørsmål. Hvorfor er det viktig å engasjere seg i formidling? En ting er at jeg tror vitenskapshistorien er alt for viktig til at vi skal holde oss innenfor grensene for vår akademiske disiplin. En annen ting, som i de fleste humanistiske fag, finnes det forbigående faglige motretninger og vitenskapelige trender som ofte kan føre til snevre spørsmålstillinger. Når vi engasjerer oss i seriøs formidling, er vi tvunget til å løfte hodet opp fra våre studier. Vi blir nødt til å vurdere hvilke av alle de vidunderlige detaljene og spennende teoretiske perspektivene som egentlig er viktige og verdt å kommunisere på tvers av faglige grenser og med et bredere publikum. Dessuten, det er ofte gjentatt til synd at formidling bare er en form for å legge frem alle deres ferdigtygd lærdom. De går glipp av muligheten for at formidling kan være høyst levende og kan skape ny forskning og nye tolkninger. Men hvorfor teater? Det er selvsagt andre medier og arenaer som kan brukes til formidling, og som muligens lettere kan nå ut til flere. Men teatret er fortsatt enestående, gammelt, men på sitt beste aldri gammeldags.
Etter over 1000 år og trass i erklæringer om dets død, lever teatret og får nye tilhengere. Fordi, som Thornton Wilder formulerte det, I regard the theater the most immediate way in which a human being can share with another the sense of what it means to be a human being. The supremacy of the theater derives from the fact that it is always now on the stage. The personages are standing on the razor edge between the past and the future. We live in what is, but we find 1,000 ways not to face it. Great theater strengthens our faculty to face it. Ja, det mitt mål. Jeg mange prosjekter som ennå bare småkoker, med dramaskriving som drivkraft for ny forskning. Et av dem, bare veldig kort, gjelder Victor Moritz Goldschmidt, en av Norges fremste vitenskapsmenn, men hovedsakelig glemt. Goldschmidt klarte i mellomkrigstiden å forene søken etter kunnskap med å tjene samfunn, da han omformet og skapte helt nye forskningsgrener. Men karrieren preget av et til tider vanskelig liv som ikke etnisk norsk vitenskapsmann, der toleransen overfor den andre gradvis måtte læres eller slett ikke ble lært. Det derfor det med stor glede jeg vil takke oppriktig universitetsstyret og priskomiteen for denne strålende ære. En hjertelig takk til dem som nominerte meg. Jeg vil også gjerne takke ledelsen for Institutt for arkeologi, konservering og historie for forståelse, oppmuntring og generositet. Likens takknemlig til tidligere tilsvarende guvelige fra Forum for universitetshistorie. Å jobbe sammen med Göteborg skuespillere som Inge Heimann, Ingmar Karlahed og Johan Kalleberg som vi så tidligere var fantastisk og avgjørende for at jeg fortsatte med å skrive for teater. Og til slutt håper jeg prisen vil sette meg i stand til å skaffe universitetet i Oslo og mitt institutt mer ære både i vitenskapens og kulturens verden hjemme og i utlandet. Takk for oppmerksomheten. Da får vi lov å takke deg, professor Friedman, med en blomst nå og litt annet senere på den offisielle prisutdelingen. Mange takk. Våre neste foredragsholdere, de representerer en studieretning, den studieretningen som i år tildelt utdanningsprisen. Det professorene Morten Hjort Jensen og Anders Malte Sørensen, og vi skal få høre hva studieretningen Computational Physics gjør så bra, og hvordan dere har studenter som veldig mange for eksempel fortsetter videre og tar en doktorgrad etterpå. Og dere får full score studieretningen på alle tilbakemeldinger fra studentene. Så da sier jeg vær så god til Malte Sørensen og Hjort Jensen. Vær så god. Anders. Og Morten. Ja. Og en stor ære. Og vi dypt, dypt takknemlige til mange, mange, mange. Og spesielt studentene våre. Vi kommer til å veksle litt med hvem som snakker. Vi har tenkt å gi deg noen sånne overordnede ideer først. Og de overordnede ideer kommer vi til å resirkulere når vi skal snakke om fremtiden. Fordi veldig mye av de innsiktene vi har utviklet over mange, mange år, det ting som vi mener kan brukes videre når vi skal se på hva UiO kan skape fremtidig utdanning. Og da spiller beregninger en ganske stor rolle. Så har vi som takeaway message, godt norsk. Vi mener helt klart at
framfor utdanning og forskning, det er noe som man ikke kan koble fra hverandre. Det er en ting som kommer til å gå igjen, om igjen og om igjen. Jeg kommer til å si litt om litt mer abstrakte ting, men som egentlig er ting som gjelder alle fagfelt. Når jeg tenker om, altså vi har lagt på dette substantive computations, eller beregninger, men det spenner egentlig veldig mye mer enn det som mange av dere tenker på når dere tenker på beregninger. Så vi mener jo selvsagt som naturvitere at beregninger er helt sentralt for naturvitenskapelig og teknologisk fremsteg. Uten det så kommer du ingen vei. Og UiO har en betydelig styrke i dette. Og vi kommer til å bruke det til å legge frem noen fremtidsperspektiver på hva egentlig UiO bør gjøre. Hvis dere ser på mange, mange felt, så vil dere se at beregninger går gjennom det meste. Alt fra finans, psykologi, medisin og så videre. Et felt som kommer bare til å eksplodere helt, er jo beregningsorientert vitenskap i livsvitenskap. Det er et tema som vi bare ser konturene nå av viktigheten. Litt mer generelt. Dette går litt inn på måten vi har tenkt når vi har bygd opp en aktivitet over mange, mange år. Så når vi sier en algoritme, så tenker de fleste av dere datafag. Men algoritme betyr egentlig et sett av instruksjoner eller metoder for å løse et problem. Og det vi mener, som har vært et sentralt tema, som vi prøvde å bake inn egentlig fra dag 1. Dette går også tilbake til initiativ på Martinat-fakultetet, som heter Computing in Science Education. Og det er at ved å tenke algoritmisk og fokusere på det, så kan vi styrke det vi kaller for instruksjonsbasert undervisning. Det var en av de store målene med Bologna-prosessen, eller kvalitetsreformen, som falt bort, fordi penger ble borte. Vi er veldig opptatt av forskningsbasert utdanning fra dag 1. Det vil si når folk kommer fra videregående skole på universitet. Vi mener at dette gir studentene en innsikt i den vitenskapelige metode. Så når vi ofte sier algoritmer, algoritmisk tenkning på et litt sånn sloppy vis, så tenker vi egentlig å utvikle studentenes innsikt om den vitenskapelige metoden. Det er alt fra hypotesetesting, gå ut og gjøre eksperiment, analysere data, lage modeller som tolker data, og så videre og så videre. Så alt dette her, når vi sier algoritmisk tenkning, selv om det står litt sånn abstrakt, så kan dere tenke egentlig den vitenskapelige metoden, og måten å bevisstgjøre studentene om hva den vitenskapelige metoden er fra dag 1. Så er det begrepet om computing. Og det er ofte så blir møtt av folk som sier at det var en som en gang holdt et foredrag, så sa han, Morten, jeg trodde du skulle snakke om bare tall, men du snakker jo fysikk hele tiden. Og computing er egentlig å løse vitenskapelige problem med computere og alle tilgjengelige verktøy. Det vil si matematiske verktøy, sanne matematikk, men også den beregningsbiten som du har tilgjengelig ved beregningskraft og så videre og så videre. Det ting som vi ofte diskutert. Vi vil faktisk påstå at omtrent 80-90% av det meste av vitenskapen som blir produsert i fysiske tidsskrift er ikke reproduserbar. Det vil si at hvis du har god tid, så kan du bruke, og ser du vil sette av et år, så er du ikke i stand til å reprodusere det som står i denne artiklen. Når vi legger til dette med computing, når vi tenker, måten vi tenker, så betyr det faktisk at vi kan legge inn fra dag 1 ting som verifisering, validering av vitenskapelig resultat. Det at studentene må for eksempel ha log på repository, som en software som heter Git for eksempel, og der kan studentene faktisk legge ut testkjøringer av kodene sine, så kan vi som lærere når vi skal teste kodene, så kan vi faktisk se at de faktisk gjør det de skal. Du kan ikke gjøre det med en vitenskapelig artikkel i de fleste greinene i naturvitenskap. Og jeg tror det gjelder det meste av naturvitenskap, teknologiske fag, medisin. Det gir oss også muligheten for å bringe inn ting som vi ofte kvier oss litt, for vi hører som moralister, men vi kan snakke om vitenskapelig etikk. Og klart når du kommer fra Sør-Vestlandet, så er jo moral en ting som man ofte kvier seg for.
Alt, alle disse elementene her, de har som overordnet mål at vi skal modne studentene i forståelsen av hva den vitenskapelige prosessen er. Og at de skal føle den samme gleden som vi har over å delta i vitenskap. Og få en innsikt i det fellesskapet for så tidlig som mulig. Og hvis du ser på mange av de tingene vi prøver å få fatt i, og dette gjenspeiler jo egentlig arbeidshverdagen til de fleste av de vi utdanner. Når du kommer ut i industri, så får du problem som du ikke kan løse med papir og blyant. Du får problem som du ikke har noe enkle svar på. Du ønsker i utdanningen her å utvikle innsikt, forståelse av fundamentale lover. Vi som fysikere, vi er jo ofte, det vi ofte er på jakt etter, det er egentlig å avdekke bevegelseslovene. Bevegelseslov, det høres rart ut, men Newtons lover er en bevegelseslov. For med de så kan vi faktisk forutsi hva som kan skje. Og så kan vi teste hypoteser, og så videre, og så videre. Vi ønsker å bake inn alle disse aspektene som du ser her på slidene. Jeg kommer ikke til å lese opp alt som står her, selvsagt. Det vil ta for lang tid. Men vi mener at utdanningen bør inneholde disse elementene. Og da er det slik at det beregningsbaserte perspektivet som vi har utviklet over mange, mange år, både i grunnfag, i realfag på matematfakultetet, og den måten som det er implementert forskningsmessig i det vi gjør, det gir oss muligheten til å fokusere på dette fra et veldig tidlig stadium. Og det er litt om de overordnede aspektene som igjen vil lede oss til noen av de fremtidige konklusjonene som vi ønsker egentlig universitetet skal tenke på, og om måten man kan bake inn beregninger og et forskningsbasert utdanning i veldig, veldig mange forskningsfelt. Vi vil faktisk påstå de fleste. Anne skal si litt om hva vi gjør, hvordan vi har bygd opp dette miljøet. Vi er veldig bortskjemt med fantastiske studenter. Men det vi egentlig ønsker, det at vi skal ha studenter som skal... Det har vært en av styrkene til mange fysikstudenter. Det er evnen til å bruke den innsikten om fysiske problemstillinger, samme matematiske verktøy og beregningsverktøy. Og vi mener, og dette går tilbake til litt av de fremtidige perspektivene våre, at det å kunne tenke slik er alfa og omega for en vellykket, multidisciplinær forskningsprogram og utdanningsprogram. Og uten å tenke sånn, så tror ikke mange av disse flerdisciplinære satsingene våre vil lykkes fullt ut. Så mange av studentene når de kommer til oss, så kommer de jo med et sett med, skal vi si, ikke fordommer, men kanskje mer drømmer og aspirasjoner for hva er det de ønsker å gjøre når de starter med fysikk, ikke sant? Eller starter med realfag. Og hvor kommer de fra? Jo, de kommer fra populære media. Det kan være de har sett på TV. Så hvis dette er drømmen, så kan ikke jeg komme første dagen og fortelle at jo da, det er fine drømmer du har der. Jeg skjønner at du har lyst til å modellere galakser som eksploderer. Men først skal vi bruke 4 år på å lære deg Newtons andre lov og kuler som ruller nedover skråplan. Det er klart at da blir det en viss sånn dissonans mellom det, du har, det bildet du har hatt av hvor du skal og det vi forteller deg. Men det at studentene har disse drømmene og aspirasjonene, det er jo noe vi kan bygge på. Liksom studenter har masse, de kommer med ideer om hva det er de skal gjøre, hva det er de har lyst til å gjøre. Og noen utfordringer vi har prøvd å gripe tak i er, hvordan kan vi prøve å bruke det til noe godt? Og hvordan kan vi prøve å få de studentene nettopp til å få frem det potensialet de har, og også få frem den kreative kraften som de har til å gjøre ting. Så de kommer til oss med disse drømmene, og så er på et vis vår ambisjon, det er å prøve å lage et miljø hvor de får muligheten til å få utløp for dem. Så vi ønsker å lage studenter som blir bedre enn oss selv. Nå er det heldigvis sånn for Morten og jeg at vi er litt eldre, så vi har litt erfaring, så vi klarer enda liksom å komme unna med det. Men det må det. Og da må vi legge fokus på at studentene selv kan være med å bestemme hvor det er de vil, hvilke innsikter det er de skal oppnå, og at vi laver et miljø hvor studentene like mye hjelper oss med alt fra undervisning til forskning, som vi hjelper dem med å lære og realisere det de har. Og noe av det aller viktigste i et sånt miljø, det er å sørge for at de har en sosial trygghet og sikkerhet. At de føler at miljøet der hvor de er, den basen de har, er på et vis en ikke veldig kompetitivt område, egentlig ikke kompetitivt område, og hvor de føler at det er en følelse av generøsitet
hvor folk deler villig med hverandre. Og det er en av de tingene vi har lett etter når vi har prøvd å lave nettopp et sosialt, vitenskapelig sosialt miljø. Og vi har gjort det gjennom hele studieplanen. Vi snakker nå egentlig om et mastergradsstudium. Computational Physics er i hovedsak en mastergradsstudium. Men vi har jobbet aktivt helt fra første dag i bachelor. Og mange av studentene våre følger vi jo, er vi så heldige å få lov til å følge i 8 år, kanskje. Noen bruker enda lengre tid. Til de er ferdige med PhD-en sin. Og hvordan har vi gjort det? Jo, vi har prøvd å legge opp til prosjektarbeid ganske tidlig. Fordi at prosjektarbeid har den fordelen at vi kommer i en helt annen dialog med studentene tidligere. For da kan vi stå og diskutere. Da dukker den instruksjonsbaserte læringen opp. Fordi vi kan faktisk stå og diskutere data som studentene produserer selv med studentene. Og de kan være med å bestemme selv hvilke prosjekter de skal gjøre. Så det har vi dratt inn ganske tidlig i bachelorkursene. Og så bygger vi det inn i mastergradskursene. Og så kan også studentene selv da være med å få ideer om hvor de vil. Hva slags type masteroppgave er de ønsker. Og så kan det være inngangsporten igjen til et PhD-arbeid for mange av studentene. Men det krever noen fysisk, en god fysisk infrastruktur. Vi har vært veldig heldige ved at vi har kontorer som ligger nært hverandre, og at vi har et felles sosialt rom hvor studentene kan være og er og ønsker å være langt utover normal arbeidstid. Heldigvis så gjelder ikke arbeidsmiljøloven for studentene, så de kan være der hele tiden. Ja. Og det er et viktig aspekt, og det er folk der hele døgnet. Og et annet aspekt med det er også at vi har noen ganger gått veldig aktivt inn og sørget for at studenter kan sitte sammen allerede fra dag 1 på samme kontor og jobbe på prosjekter som er relatert. Hvorfor det? Jo, fordi hver eneste dag de kommer inn da, så kan de snakke med noen andre som er engasjert og tenker på akkurat det samme. Så de er jo ikke helt like forskningsprosjektene, ikke sant? De blansjer litt ut. Kjetil som sitter der var en av de som startet med 3 stykker på et kontor som alle sammen begynte med å jobbe friksjon. Og det har de fortsatt med i forskjellige varianter de siste 6 årene. Men det har gått tatt litt forskjellige retninger. Så hva er det på et vis vi mener vi har fått til? Hva er nå blitt egenskapene, det som kjennetegner den gruppen vår? Og hva har dukket opp? Jo, en av de tingene som vi har fått til er at mange av de studentene våre de bidrar aktivt inn i undervisningen. Enda mer, de bidrar til å skape undervisningen, for de er med på å utvikle undervisningsverktøyene, læremidlene som vi bruker. Vi har vært så heldige å få finansiering fra fakultetet til å kunne finansiere studenter som kan bidra om sommeren til å utvikle læringsmaterialet. Kjempeutfordring, kjempespennende for studentene å få lov til å få den innsikten i hvordan man skal lage materialet for fremtidens utdanning. Og noen av dem, Anders som sitter her for eksempel, har også utviklet mer avanserte apper og andre ting, som også gir deg en annen måte å utforske fysiske systemer på. Og vi har sånn en gruppe PhD-studenter, Milad sa jeg, men han gikk nå, som jobber med, der sitter du, ja, der var du, som jobber med å utvikle en ny lærebok, nettopp i beregningsorientert livsvitenskap. Så vi kan trekke studentene inn i dette arbeidet, og det synes vi er inspirerende. Dette hjelper jo oss, selvfølgelig, men det gir oss en helt annen bro over til den tankegangen som studentene har. Hvis vi ser tilbake på hvem er det som har vært der, vi har ca. 60 mastergradsstudenter de siste 10 årene, hvorav 60% har fortsatt med PhD-studier. Ikke alle hos oss, mange andre steder også. Og jeg synes et veldig godt tegn er at noen av studentene de vil egentlig ikke slutte. Ikke sant? De er ferdige, men jeg har ikke egentlig lyst til å flytte ut av kontorene sine og gå videre. Og det er jo egentlig et kjempesunnhetstegn for oss, og så sparker vi ut studentene, for de må jo videre og få nye utfordringer etter hvert. Vi har brukt en god del ressurser, som Morten sier, på å investere i både forskningsutstyr og også i utdanningsutstyr. Jeg kjøpte Oculus Rift ganske tidligere når det kom, og da viser det seg selvfølgelig at hvis du skal visualisere atombevegelse, så finnes ikke verktøyene for å gjøre det i Oculus Rift. Anders skrev dem. Synes han det var litt kjedelig. Så man måtte kunne fly rundt inn i disse strukturerne, så var det litt kjedelig også, så man skulle prøve å finne salt. Da, ikke sant? Det var den første som fant saltet. Men det verktøy i seg selv er et nyttig forskningsverktøy, i tillegg til at det er litt kult. Vi kan vise det frem også, som en slags sånn, i utdanningsøyemed eller rekrutteringsøyemed. Vi var også så heldige å få den gamle supercomputer-klingen til universitetet, eller til Notur, som ble flyttet over til Fysisk institutt på dugnad i en bil i helgen, hvor alle studentene igjen var med og bar fysisk. Og det gir deg en helt annen følelse av regnekraft, når det er nødt til å bære disse ekstremt tunge maskinene opp alle trappene i Fysisk institutt, og skjønne hvilken enorm plugg det er nødt til å finne i veggen, fordi de kan ikke plugges inn i vanlige støpsler for å klare å gi kraft til disse regnemaskinene.
Pluss at det gir også studentene våre muligheten til å kunne drifte dette selv. Noe de organiserer helt på egen hånd. Køsystemet alt sammen på denne maskinen organiseres av studentene og driftes av studentene. Vi har også vært så heldige å ha studenter. Henrik, for eksempel, som har vært med helt fra de var bachelorstudenter. Henrik gjorde en oppdagelse første sommeren som han jobbet her. Da hadde han vært på universitetet et halvt år. Og den oppdagelsen ble publisert to år senere som et paper i PNAS, Proceedings of National Academy of Sciences. Og hvorfor kan vi få til det? Jo, fordi at de har verktøyene. Studentene har verktøyene som skal til for at de kan være med inn i forskningen tidligere. De har de verktøyene som gjør at de blir operative. De kan faktisk gjøre oppgaver for oss tidlig. Og den diskusjonen som vi da får med de studentene, dog ikke alle studentene, vi klarer ikke å ta opp alle studentene i dette, men den diskusjonen som vi får med da, får til da, den er jo kjempefin for oss. Vi får jo gratis arbeidskraft inn. Og jeg tror også at den er fin for studentene, at de får en opplevelse av hvordan det er å jobbe med reell forskning. Men bakteppet for denne utviklingen, eller dette programmet som vi jobber med, er jo at vi ser at det skjer en endring i samfunnet. Den er ikke så lett å se. Men den dukker opp hvis du ser populære bøker, sånn som denne som er skrevet av Brynjolfsson på MIT, Race Against the Machine, som har vært en diskusjon som ligger bak, ikke sant? Kommer det til å være sånn at det blir enorme skift i hvordan arbeidsmarkedet er på grunn av automatisering? Helt sikkert. Hvorfor det? Fordi beregninger, datamaskiner, er på et vis tankens verktøy. Hvis du mestrer de, så kan en person helt fint gjøre arbeidet til 1000 eller 10.000 mennesker. Fordi du kan automatisere tankeprosessene. Og det å klare å mestre de prosessene, og ha de ferdighetene, det gjør deg ekstremt kraftig, men det kan også selvfølgelig gjøre ekstremt store endringer i hvordan samfunnet organiseres. Og det tror jeg vi kommer til å se de neste 20-40 årene. Og det er jo da studentene våre skal jobbe. Så utdanningen vår må jo ta hensyn til den endringen som skjer. Hvis du ser på et konservativt estimat for Japan, sier at kanskje 15-20% av jobbet vil forsvinne. Det er veldig mer negative estimater, jo nesten 50% av jobben, som rett og slett kan forsvinne på grunn av automatisering. Så det kommer til å gjøre en gigantisk impact i arbeidslivet i tida fremover. Så det vi da tenker på er hva er det på et vis, hvilke egenskaper, hvilke ferdigheter er det studentene må ha for å kunne håndtere fremtidens utfordring, både innenfor forskning, men generelt i samfunnet? Jo, vi ser at ofte så er det kompliserte, mer kompliserte systemer du skal studere. Så det betyr at du må ha erfaring fra et tverrfaglig samarbeid, kunne kommunisere tverrfaglig, kunne jobbe sammen tverrfaglig, og at du ofte også må jobbe i team sammen med andre. For oss som jobber, særlig vi som jobber med software, så er det en kjempeutfordring. Det er en utfordring hvis du jobber i et vitenskapelig team, og du plukker opp en vitenskapelig artikkel, var det Garty Henrik da han startet, og den var bare helt umulig å reprodusere. Den var 3 måneder gammel fra Physical Review Letters. Ikke snakk om. Det er ikke mulig å reprodusere den. Det er et eller annet er gærent, ikke sant? Og sånn er det nesten alltid når du plukker opp. Nesten alle vitenskapelige artikler jeg har plukket opp og prøvd å reprodusere, viser seg å være umulig. Det tyder på at det er noe galt med måten vi samarbeider på, og da er vi nødt til å tenke på hvordan vi utdanner studentene slik at de kan gjøre dette bedre. Og vi mener også at UiO, hvis vi nå ser på UiO, nå skal vi være litt mer visionære, har på et vis en helt unik mulighet til å gjøre noe med dette. Hvorfor det? Jo, fordi på UiO så sitter vi på et veldig gode miljøer, forskningsmiljøer og utdanningsmiljøer innenfor beregningsvitenskap. Helt i verdensfronten. Så vi har en ekstrem styrke der. Men så må vi kanskje også innse at hvis vi skal gjøre noe, hvis vi faktisk skal satse på beregninger i bredere perspektiv, så kan vi ikke ansette oss dit. De som virkelig er gode på dette, vi får ikke flyttet dem fra Los Angeles eller Palo Alto og til Oslo. Sorry, det går ikke. Vi er nødt til å utdanne dem selv. Og det har vi alle verktøyene som skal til for å gjøre. Så på et vis så sitter vi egentlig med alle verktøyene som skal til for å kunne gjøre, flytte UiO frem til å bli ledende europeisk fakultet, men da må vi tørre å satse i en bestemt retning. Så hva skal vi gjøre, Morten? Nei, altså, dette er jo et konkret forslag da, som prøver å gripe inn både i de tankene vi har utviklet rundt utdanning, men også måten forskning og måten vi anser fremtiden kommer til å se ut. Og vi ønsker selvsagt at det faktisk etableres et nytt institutt, hvor et tverrfaglig står i fokus, og hvor beregningsorientert vitenskap er en sentral akse. Fordi vi mener at dette kommer til å være gjennomgående i omtrent alle disipliner. Det er avhengig om du gjør matematisk linguistikk, du gjør teksttolkning, om du jobber med medisin,
om du jobber med tradisjonell naturvitenskap, finans og så videre og så videre. Så det betyr at vi trenger en ny type ansatte. Vi har utdannet mange av de typene, men det som ofte skjer, det er at de faller mellom to stoler. Sånn som vi har hatt nå en student som fikk et ERC-stipend, men han ble ikke oppfattet som matematiker, han ble heller ikke oppfattet som fysiker. Men han har fått jobb på et kjemisk institutt. Så det betyr at mange av de folkene som utdannes nå med en slik en tverrfaglig profil, de vil ofte ha problem i de tradisjonelle feltene. Vi trenger godt disiplinarbeid, men for å løse mange av fremtidens problemer så er den tverrfagligheten og samarbeid på kryss av, på tvers av fagdisipliner kommer til å spille en helt sentral rolle. Og beregninger er helt essensielt. Og det å kunne ha den kompetansen der, for eksempel for å analysere data i livsvitenskap og bare sette opp et eksperiment i hjerneforskning, hvor du finner de optimale parametrene for eksperimentet, i stedet for å bruke ukesvis på å gjøre eksperiment på en uendelighet av mus, og så analysere data som tar veldig lang tid, så kan du faktisk gjøre et numerisk eksperiment som forteller hva de optimale parametrene for å gjøre eksperimentet. Vi vil selvsagt foreslå at vi ser på en aldersprofil her som er litt mindre enn 40. Vi har mer enn 10 personer som vi kan fylle inn her. Vi kjenner navn til mange flinke folk. Men vi mener at mange av de folkene som vi har utdannet i Norge, og den jobben vi faktisk gjør en god jobb lokalt, så kan vi faktisk skaffe den folk med den riktige kompetansen. I tillegg, jeg bør si at jeg tilbringer halve livet i USA, og der har vi bygd opp et institutt for computational science. Men det er et veldig ovenifra ned initiativ. Så mens i Oslo så har vi vært veldig sterke på den bottom-up, hvor vi har bygd opp beregninger i alle de grunnleggende kursene i realfag. Men vi mangler den overordnede strukturen som faktisk kan se langtidsperspektivene. Så vi har vært veldig sterke på beregningsorientert initiativ, en bottom-up-tilnærming, men vi mangler den topp-ned-strukturen som kan kombineres med bottom-up-initiativet. Og det er en av styrkene til universitetene. Og det betyr igjen at man kan tenke seg at for eksempel min stilling, den er nå 50% fysisk institutt, og så 50% i nye instituttet. Og så vil man da ta et overordnet grep for å se hvordan beregninger kan styrkes, videreutvikles og skape nye forskningsretninger. Og vi mener jo selvsagt også at et viktig aspekt her er at utdanningsinnovasjoner skal spille en mye, mye større rolle. I dag så er fokus når du blir nyansatt, slipper undervisning i 5 år. Det er helt uhørt. Så jeg kvalifiserer til professor. Du skal ha et ERC-stipend. Det er ingen fokus på utdanning. Så det å kunne skrive nye tekstbøker, sånn som disse doktorgradsstudentene som vi har vært med å utdanne, til beregning som til et livsvitenskap, det er helt sentralt, for du skaper faktisk noe nytt. Så hvis vi skal summere opp her, så vi mener jo selvsagt dette. Det er jo derfor vi står her. Vi jobber jo med dette, så vi er jo litt biased her. Men en ting som vi har fokusert veldig mye også, som andre snakker om, det er jo det å kunne la studentene bli bevisst sitt eget kreative potensial og sine evner. Den ting, jeg var ikke spesielt moden som student, og det var kanskje sånn 26-27 når jeg begynte å skjønne hvordan ting hang sammen. Vi mener at vi kan gjøre en jobb ved å bevisstgjøre studentene om sine potensialer og sine kreative evner mye, mye tidligere studieløpet. De fleste kommer til oss, og de ønsker å gjøre noe nytt når de kommer fra videregående skole enn å lese tekstbøker og gå opp til eksamen. De vil gjerne utfordres. Og det er klart at dette er jo et veldig sentralt aspekt, og vi mener jo også at UiO, på grunn av både den Computing in Science-initiativet på Matematikkfakultetet, og sin styrke i beregningsorientert naturvitenskap i stor grad, står i en unik situasjon for å kunne få til noe sånt. Vi har vært igjen, som alle, de fleste på universitetet, så har vi vært utrolig bortskjemt med mange fantastiske kollegaer og fantastiske studenter. Og uten både studenter og mange av disse gode venner og samarbeidspartnere her, så tror ikke vi hadde modnet disse innsiktene vi har om utdanning, så fort som vi egentlig har gjort. Vi har gjort tingene litt ubevisst i begynnelsen, men så gradvis oppdager du faktisk at du kan meisle ut et mer bevisst løp og tanker og holdning om hva utdanning egentlig er for meg. Skal vi si takk for oppmerksomheten. Tusen takk for det.
Da takker vi dere både for foredraget, men også for tips til nye institutter og 20 stillinger, var det det? Den siste innlederen er Erik Fosse, som er vinner av innovasjonsprisen. Fosse leder, som det står her, intervensjonssenteret på Oslo Universitetssykehus, og er professor 2 på Institutt for klinisk medisin ved det medisinske fakultet. Og vi skal nå, du har også vært med på flere bedriftsetableringer. Kanskje skal vi få høre om det. I alle fall så skal vi få høre om pasientbehandling i fremtiden. Vær så god. Jeg er jo på mute, sånn det. Ja, men da går det bedre. Ja, det jeg sa var jo at i 1995 da jobbet jeg på Rikshospitalet på kirurgen A, det vil si hjerte- og lungekirurgi. Jeg var overlege i det faget. Og så skulle da sykehuset prøve ut en helt ny organisasjonsmodell, og jeg fikk da i oppdrag først å være med i en prosjektgruppe for å implementere ideene til denne mannen her. Frode Lærum, som er radiolog og på den tiden professor i radiologi. Han er også en stor innovatør, og hvis han fortsatt hadde vært ansatt på universitetet, så burde han jo fått innovasjonsprisen. Han lagde Moskva-senter, han har gjort en masse viktige ting. Men det jeg da fikk i oppdrag og fikk i fanget nærmest, det var implementering av dette her. Ideen til denne mastergraden som Frode Lærum og Arvid Stordal hadde laget noen år før, det var at når medisinen blir mer og mer teknologisk avhengig, så trengs det en endring i organisasjonen. Ikke akkurat rocket science, men for leger er det veldig vanskelig å forstå. Så jeg mener, da jeg begynte i min kirurgiske karriere på slutten av 70-tallet, så var det jo utrolig hva vi kunne gjøre med saks, pinsett og kniv. Og i dag er det røntgenutstyr, ultralyd, en masse elektronikk. Men at det skulle påvirke organisasjonen, det er fortsatt vanskelig å forstå. Men Frode Lærum mente at det var sånn. Og vi fikk da, han fikk helsedepartementet med på å bygge, dette var jo da Rikshospitalet fortsatt var nede i sentrum, og i hagen der, så i parken der, så bygde vi da dette senteret med noen eksperimentelle operasjonsstuer, hvor vi puttet inn veldig avansert bildeteknologi, MR og angiografi, røntgen, inn i operasjonsstuer, som vi da skulle være både optimale operasjonsstuer og optimale radiologiske stuer. Og så fikk vi da denne oppgaven her. Vi egentlig mente jo Frode at behandling av pasientene burde være en behandlingsavdeling, men det var for eksperimentelt for miljøene, så det ble en forskningsavdeling. Så vi er da en utviklingsavdeling for nye metoder. Her, vi er en verktøykasse hvor alle kliniske avdelinger, og etter hvert veldig mange teknologer, flere sitter her, kan komme og realisere ideene sine for å utvikle da nye behandlingsmetoder i et trygt miljø. Og vi fikk da i oppdrag å studere sosiale, økonomiske og organisasjonsmessige konsekvenser. Vi leger, vi er jo omnipotente, men selv jeg som hjertekirurg skjønte jo at det hadde jeg kanskje ikke kompetanse til. Så vi måtte samarbeide. Vi ble også, dette var veldig revolusjonært, dette ser jo helt puslet ut. Vi hadde 7 fast ansatte, pluss 5 da, som var ansatt på andre avdelinger og skulle jobbe hos oss. Og det pluss 1, det er da de som var ansatt andre steder. Vi fikk altså, det ble tatt opp i legeforeningen om jeg som hjertekirurg kunne være sjef for en radiolog. For på sykehus er jo radiologer, de skal jobbe på egen radiologisk avdeling med røntgenlege som sjef. Så at en kirurg kunne være sjef for en røntgenlege, det var helt umulig. Og for anestesilegene var det jo umulig, så der fikk vi ingen ansatt hos oss.
Og vi hadde da ingen akademiske stillinger, men et par stipendiater. Faktisk en av de første, den første var jo fra Institutt for informatikk. Sånn ser vi ut i dag. Vi har da fått en masse fast ansatte, og dere ser jo her at det er altså matnatt-miljøene som dominerer vår avdeling. Vi er altså en medisinsk avdeling som opererer masse mennesker med fryktelig alvorlige sykdommer, med veldig avansert teknologi, og dere ser altså at flertallet av de ansatte ikke er medisinskfaglige, men naturvitere. Sånn går medisinen. Fra det mer overnaturlige medisinske. Vi er jo en slags for en medisinstudie, er en blanding av humaniora og naturvitenskap, ikke sant? Vi er litt trollmenn og litt vitenskapsfolk. Og jo mer teknologisk og vitenskapelig medisinen blir, jo mer vil jo naturviterne komme inn i dette. Interessant, og det ser også at vi har da, på det akademiske nivå så har det jo vokst veldig. I forhold til andre ansatte må vi jo være den avdelingen på sykehuset med mest akademisk personale. Og dere ser altså vi har formelt samarbeid både med Matnat og med NTNU. I tillegg har vi et stort samarbeid med samfunnsvitenskap, altså Institutt for psykologi. Vi har jo to av våre partnere har jo presentert før i dag. Og vi har også samarbeid med BI og Institutt for helseledelse, for det sto jo at vi skulle studere økonomiske og sosiale konsekvenser, så vi må også samarbeide med de miljøene som kan det. Og vi har nå da helseøkonomer i vår stab for å drive med dette. Sånn ser det ut hos oss i dag, veldig avansert. Og her har vi testet ut en haug av nye prosedyrer som i dag er rutine, enten i kikkhullskirurgi eller det vi kaller intervensjonsradiologi. Altså, vi går fra store operasjoner til å putte et kateter inn gjennom lysken og kanskje skifte hjerteventiler. Vi kan lage små hull i buken, fjerne halve leveren. Det er helt utrolig hva de folkene gjør på de stuene våre. Og etter hvert er da disse stuene blitt for små, de er helt fulle nå av rutiner, og vi får ikke utviklet så mye mer, så nå holder vi på å bygge nye sånne rom, og etter hvert er det jo sånn alle behandlingsrommene i sykehusene vil bli. Det vi også lærte da når vi skulle teste ut nye metoder, som trenger denne veldig dyre teknologien, for det utstyret dere ser her, det der er en MR, og dette er da vel en robotisert angioutstyr. Dette er et operasjonsmikroskop som neurokirurgene står her og opererer i huet, og så flytter pasienten ut og inn i MR-en. Og her har vi jo en masse bilder når vi driver med avansert kikkhullskirurgi. Alt dette, dere er jo mange av dere her informatikere, og dere vet at alt dette er omtrent som å kjøpe en laptop. Så det vil jo si at om 5 år så må du kjøpe en ny, for da er du har jo ikke programvare og er helt utdatert. Og det er jo en utfordring når det koster 20 millioner hver av de dingsene. Det er utrolig egentlig hvor mye alt teknologi koster 20 millioner på sykehus. Enten det er robot eller MR eller det er noe iboende, 20 millioner. Det vi i hvert fall skjønte er at når vi skal validere nye metoder, og for så vidt også ny teknologi som industrien lager, så må vi drive med dette som vi leger kan, gjøre kliniske studier, altså se hvor mange som overlever og hvor mange som dør av metoden. Det er jo ganske viktig. Og så er det selvfølgelig om de, da, hvilken stand de er i, hvor mye friskere de blir eller sykere de blir av metoden, og hvor lenge hvis det er et implantat, hvor lenge holder omtrent. Det er det vi leger er flinke på. Det vi har skjønt etter hvert når vi driver med disse minimalt invasive metodene, det er også at man må høre på pasientene. Det finnes en masse verktøy for å studere hvordan en pasient opplever en behandling, hvordan deres livskvalitet kan gå fra et nivå til et annet nivå. Og det blir jo mer og mer viktig. Det er jo egentlig målet med det vi driver med. Det er jo ikke våre harde data, det er jo hvorvidt pasienten får det bedre. Eller verre. Og da, når vi kan gjøre det, så kan vi bruke samme metodene man bruker når man skal beregne veibygging i Norge. Da kan vi gjøre sånne kost-nyttestudier og se hvor mye det koster for hvert kvalitetsjustert leveår du oppnår ved behandlingen. Og det er standard økonomimetoden, og dette appliserer vi nå på alt vi gjør av når vi utvikler nye metoder, så kjører vi hele dette batteriet av undersøkelser på metoden. Ja, og det er jo blitt da rundt 30 patenter og en masse medtech-selskaper. Det er faktisk noen som fortsatt lever, og jeg er jo da så heldig at jeg er
direktør for et av dem, men jeg har veldig lyst til å også si at vår rolle er jo også å teste ny teknologi, og vi har laget en egen testfunksjon hvor medtech-industri over hele verden kan komme for å få testet sin teknologi av våre folk. Og så tester vi jo ting som industrien ikke ber om, alt det sykehuset kjøper, og jeg har lyst til å nevne da våre fysikeres kjempesuksess i år. Vi oppdaget jo da at en av CT-ene på helt ny top of the line CT som kom på røntgenavdelingen, altså ikke i det hele tatt virket like bra som de 10 år gamle andre maskinene. Det tok oss noen år å oppdage det. Og vi har da testet og fått Toshiba med til å endre hele denne hele systemet med bygging av disse modellene og software. Så dette har jo store konsekvenser, og det er klart for sånne firmaer hvis røntgenutstyret ikke oppdager for eksempel tidlig spredning av kreft, så det er klart, ja, de kan jo pådra seg et betydelig erstatningsansvar etter hvert, og det er jo mange pasienter som kanskje dør helt unødig. Så dette er ganske viktig forskning. Det som vi da opplever er vel at skillet mellom bildediagnostikk og behandling viskes ut, og det spørs vel om fremtidens sykehus kanskje skal se ut sånn som våre stuer, da, at du blander sammen røntgen, altså diagnostikk og behandlingsrom, og så kan du både operere og gjøre røntgenveiledet behandling, avansert diagnostikk, det er kort vei. Hvorfor i dag må pasienten inn på sykehus til en masse undersøkelser? Og så skal de komme tilbake noen måneder etterpå og bli behandlet. Kanskje vi kan gjøre alt i one-stop-shop hvis vi organiserer oss annerledes. Så dette er jo svært revolusjonerende. Enda mer revolusjonerende enn at en kirurg leder en anestesiolog. Så dette er da, siden vi nå må utvide, så er det sammen med Siemens, så holder vi på med dette å sette sammen alle disse stuene sammen, og hvor vi da skal flytte, hvor utstyret kan flyttes frem og tilbake, og vi kan operere pasientene i alle disse rommene, gjøre diagnostikk i et rom, flytte de til et annet rom, bruke den avanserte teknologien til å kontrollere og guide den behandlingen vi gjør. Men da er jo utfordringene våre ganske store. Det som er det flotte med sånn kirurg som er god på saks og pinsett og kniv, det er jo at det kan du ha med deg og gjøre overalt, og det er veldig robust, og du får det alltid til. Når du blir avhengig av disse stuene våre som er da fulle av veldig avansert teknologi, det er jo ikke bare MR-en, men det er jo da alle de andre maskinene vi bruker, så er det jo noe vi vet om teknologi, det går i stykker. Og gjerne når det passer dårligst. Og så krever det da noen som kan styre teknologien, og jo mer avansert den er, jo mer den må jo virke, så du må ha noen der som sørger for at den fungerer når du skal ha den, og ikke dagen etterpå. Og all teknologien, kanskje 30-40 forskjellige teknologiske diffedutter, skal fungere akkurat der og da, helt optimalt, og de skal samspille. Dette er klart en helt ny type måte, og for oss i sykehusene er dette en helt ny måte å tenke på. Og så må det da, som jeg sa, det blir jo utdatert, og dette er datamaskiner alt sammen, så det må jo byttes. Du må også lage et økonomisk system og en plan for å straks du har kjøpt en maskin, så må du begynne å tenke økonomi sånn at du kan kjøpe en ny om 5 år. Ellers så blir det jo bare et latterlig museum. Så derfor stiller dette helt annen type krav til en annen type tenkning i sykehus enn det vi er vant til i dag. Og hvor vi må ha så lite teknologi som mulig, og vi må da bygge disse rommene som er felles. Og det er jo derfor vi klarer å bytte vårt utstyr. Vi har jo byttet utstyr stort sett hvert 5. år, og det koster jo mye, men det er jo fordi at vi samarbeider med psykologer, med hele sykehuset, med masse mennesker, og utstyret er i drift hele tiden. Mens vi kirurger, vi er jo vant til at hvis jeg skal liksom ha en teknologi til meg, så skal den stå på min stue og bruke og bare være for meg. Sånn tror jeg ikke vi kan tenke lenger. Det må være altså fellesrom for alle. Så det er vel vår første lærdom. Det er dette konseptet med tverrfaglighet i medisinen, den høyteknologiske som da må deles felles. Dette handler jo veldig mye om samarbeid da.
Jeg glemte å si at i vår organisasjon er vi også veldig opptatt av multikulturell og multinasjonal og multietnisitet. Vi synes det er veldig viktig å ha, for oss er det et mål å ha mange forskjellige nasjoner, regioner blandet, for vi mener at det er det som skaper et kreativt miljø. Det er da de nye tankene oppstår. Når vi innfører teknologi, og nå skal jeg gå da mer over på dippeduttene, så er, slik jeg ser det, så er vår forventning til teknologi, den må ha tre forskjellige hensikter, hvis ikke er det ikke noe poeng i. Og da må den adressere de oppgavene vi har. Og for det første så er det, må den jo være sånn at den gjør behandlingen bedre og mer målrettet, og gjerne da øker overlevelse og behandlingssuksess, reduserer unødig behandling og blir mindre belastende for pasientene. Det må være et mål med all teknologi, enten det er dataprogrammer, sensorer, utstyr vi kjøper. Og så er det et annet problem som ofte kommer i bakgrunnen, og det er å redusere asymmetrien mellom pasient og helsevesen. Jeg vet ikke hvor mange her som har vært pasient, men når du da kommer på sykehuset og møter et vell av behandler og personale som bare snakker en masse fremmedord, da blir du veldig liten, og du er jo allerede i utgangspunktet ganske svak, for du har jo kanskje en alvorlig sykdom, du tror du skal dø, kanskje du er i ferd med det. Du har begynt å dø, og så kommer en masse folk og snakker en masse tull. Det er ikke så lett. Og dette er asymmetrien, så det går an å bruke informasjonsteknologi til å redusere asymmetrien. Det har vært et mål for meg siden vi startet intervensjonssenteret. Og så er det selvfølgelig bedre samhandling mellom de ulike nivåene, og det er jo altså ikke bare pasientene og behandlerne som snakker forskjellig språk, men når vi da trenger informatikere og psykologer og alle mulige andre spesialiteter, så snakker vi, har jo alle sammen sitt stammespråk. Så vi må altså finne måter å kommunisere på for å kunne få dette til. Og der ligger altså pasienter på bord. Det står jo om livet når vi, denne kommunikasjonen her. Og det som da er selvfølgelig både vår fordel og utvikling nå, det er, eller utfordring, det er jo at all pasientinformasjon nå er digitalisert. Vi har et stort pågående prosjekt nå, som er et samarbeid med genetikerne og med Watson-teamet i IBM, med Institutt for informatikk her selvfølgelig, og informatikkmiljøet i Trondheim, og Veritas, hvor vi da skal bruke hele, all pasientinformasjon vi har digitalt, det vil si altså alle journalene på sykehuset, som referansemateriale når vi får opp en pasientsituasjon. Vi kan jo også gå inn i alle databaser over hele verden. I tillegg så kan vi jo, kan vi også se på de genetiske informasjonen om alle pasienter. Og dette er selvfølgelig, dette er altså mulig å gjøre hvis man har stor datakraft, men det er klart dette utfordrer hele vårt vanlige forståelse av pasientsikkerhet, for du må altså bruke en masse pasienter som referanse, ellers er det helt verdiløst. Så til dette med informasjonen, da, hvordan vi kan bruke informasjonen. Sykehuset vårt har jo vært veldig opptatt av å lage det som heter Min Journal, så hvis dere har vært pasient på sykehuset, så kan dere gå inn via nettet og få opp denne siden, logge dere inn og få opp denne siden. Og så kan dere gå videre og lese journalen deres. Jeg var på sykehuset, jeg var innom for en blodforgiftning for noen år siden, og jeg gikk da inn og hentet journalen min, og denne er klar for alle sammen, ikke sant? Det er ingen fremmedord dere ikke skjønner her. Så den gjør dere trygge. Og det som vi da har laget et program for å gjøre, det er jo å se om ikke vi kan kanskje prøve å oversette og korrigere. Det ser også, en ting er at det er masse fremmedord, det andre er jo at det er utrolig mye stavefeil her. Jeg er ikke veldig stolt å presentere dette til alle kundene. Det er tydelig at ikke vi ikke trenger å konkurrere så mye i det offentlige helsevesenet. Så, altså vi har da laget et prosjekt vi kaller Thesaurus, hvor vi går inn i, vi som fagpersoner går da inn i, vi har laget et program som fanger opp alle ord som ikke du kan finne i ordlistene. Det kommer opp i rødt, og så kan vi oversette dem. Og etter hvert lager vi jo da en enorm ordliste basert på faktisk de ordene legene bruker.
Og så kan vi også legge det inn som synonymer alle som er feilstavet, sånn at du egentlig kan rette det opp hvis du bare har stor nok base. Så dette er da egentlig vårt prosjekt som etter hvert nå skal vi prøve å hekte på denne journalen, sånn at da kanskje den retter alle stavefeilene automatisk, i tillegg til at du da får en, hvis du drar musa over, så får du en oversettelse av alle ordene, og klikker du så kommer du inn i en leksikontekst som forteller deg mer om hva din sykdom egentlig er. Og dette tror jeg vil redusere, hopper over dette her. Dette er vel det vi kan, det jeg har snakket om nå, er jo denne utfordringen vi har på sykehuset med de store eller mulighetene i de store databasene, både i kommunikasjon og i å få beslutningsstøtte ved å bruke alt genetisk material og data og journalinformasjon. Så er det jo alle dippeduttene, det som IT-folkene kaller det Internet of Things, har jeg lært. Og dette er da en av de oppfinnelsene som jeg står bak. Og dette er jo igjen et produkt av det tverrfaglige miljøet. For en dag kom jeg inn på senter, og så kikket jeg inn i roterommet vårt. Vi har noen sånne roterom hvor alle kan leke med ting. Og så der satt en av robotingeniørene våre med en liten boks på hodet. Dette er 10 år siden. Koblet til en robot. Og så satt Ole Jakob Elle, som jobber her på IFI også, så satt han og vred på hodet, og så beveget roboten seg. Så spurte jeg hva i all verden er den lille boksen du har på hodet. Så han, jo, det var et akselerometer. Det er jo det som nå er inne i mobiltelefonen, som flytter bildet opp og ned når du vrir på telefonen. Og så visste jo jeg som hjertekirurg at etter hver hjerteoperasjon, så syr vi bare noen pacemaker-tråder inn i hjertet, i tilfelle pasienten får rytmeforstyrrelser. Og så tenkte vi det at hvis vi kan miniatyrisere dette akselerometret, da var det jo stort som en sukkerbit, men du kan få det ned i en millimeter cirka, så kan du integrere det, og så kanskje du kan få en direkte måling av hjertets kontraksjon. Og det er ideen bak firma Cardiax, og det er jo sånn dette vi har kommet, så langt vi har kommet. Og det viser seg at dette er et veldig sensitivt verktøy for å monitorere hjertebevegelsen etter kirurgi. Men, og det er klart, dette er jo bare én av mange sensorer. Vi vet jo i dag at vi har, det lages nå apper for alt. Du kan kjøpe blodtrykks-app, EKG-app, oftalmoskop-app, otoskop-app. Alt finnes. Og det som denne verdenen vil gi, det er jo og vi lager jo da en masse sensorer, vi har flere sensorgrupper hos oss som lager ulike systemer, og det er jo et vell av sånne systemer. Og dette er jo da en enorm masse informasjon som vil komme fra disse dippeduttene, og som må inn i et eller annet journalsystem, igjen dette big data journalsystemet, og det skal da monitoreres. Noen må jo si når denne dippedutten faktisk oppdager noe som er galt. Vi kan jo ikke ansette 100, kanskje 1000 mennesker som skal sitte og se på alle kurvene til alle pasientene. Du må også lage systemer nettverkssystemer som håndterer dette. Og det er jo det som er frontlinjeforskning i dag i dette området. Og det er jo veldig interessant hvordan da det som er veldig viktige medisinske ting egentlig blir mer og mer informatikk. Det er jo litt synd for oss gamle trollmennene. Ja, dette er jo et lite utvalg av alle, men det er altså massevis av dem. Og det er klart at igjen, akkurat som Frode Lærum sa da, at dette når vi gikk over fra vanlig åpen kirurgi til bildene, så måtte det få organisatoriske konsekvenser. Det er jo klart at dette utfordrer jo også hele, hvor skal alle disse enorme dataene lagres og beskyttes, og sånn at noen kan reagere på dem på sykehuset eller et annet sted. Men hvis det er sånn at det er på stedet, kan jo sykehuset følge opp pasienten hjemme. Eller for eksempel hvis pasientene har en masse apper, jeg vet, som de kan gjøre undersøkelser på seg selv. Og så har vi jo Skype, har vi jo hatt i mange år. Jeg tenker kanskje denne generasjonen som nå gjør alt på nett,
Jeg mener, man kjøper ting på nett, man sjekker på nett, man gifter seg snart på nett, og da kan du for så vidt, da kan du i grunnen gå til doktoren på nett også. Så kanskje hele konseptet med primærhelsetjenester, altså primærlegens rolle, kommer til å endre seg her. At det er en kontakt i cyberspace som foregår på en helt annen måte, som kanskje er vanskelig. Altså, dette utfordrer jo både vi, oss leger og dagens pasienter veldig, fordi at vi har jo pasienter som ikke er på nett i det hele tatt. Så vi møter jo pasienter i det daglige nå som ønsker den autoritære trollmannlegen som bare tar problemet og løser det, og ikke bryr pasienten med noen ting. Og så har vi da alle de som er veldig interessert i å finne ut av dette selv, og nærmest bestiller undersøkelser og oppfølging. Og det er jo utfordringen vi står overfor. Så dette vil helt sikkert føre til enorme endringer som vi bare har begynt å grave i, men som vi selvfølgelig må jobbe med hvis vi skal klare å møte pasientene på det nivået, og også gi dem de mulighetene all denne teknologien fører til. Så derfor har vi da lært, bare for å oppsummere denne bolken, tverrfaglighet er en forutsetning for kreativitet, og samarbeidet på tvers i universitetet er svært viktig. Og dette er jo noe man sier i alle festtaler, men jeg har jo alltid lurt på, jeg har tatt opp dette med universitetsledelsen flere ganger, at jeg synes det er så rart at, ja, nå har det gått bort da, men vi hadde jo egne fargekoder på doktorgradene. Og jeg reagerte jo litt på det, halvparten av våre doktorgrader er jo fra matnatt, og vi på intervensjonssenteret er jo ikke en del av matnatt, så vi blir jo ikke kreditert det. Man må liksom velge hvilket fakultet. Så jeg foreslo kanskje de skulle lage en egen farge for de som klarte å samarbeide. Den kunne jo være gull, for eksempel. I stedet for rød og grønn og blå. Så dette er altså helt avgjørende. Hele disse 20 årene her har vært en fantastisk reise i liksom kraften i tverrfaglig samarbeid. På kryss og tvers, og liksom ingenting er hellig. Du bare samarbeider med alle som det er interessant, som du vet er de som er best på det du skal drive med. Det er da du kan sprenge grenser, det er jo helt åpenbart. Og dette er ganske viktig å ta med seg. Og så høres det jo så selvfølgelig ut når jeg står her og sier det. Men det er jo bare å dra opp på sykehuset vårt, så er det fryktelig vanskelig. Hvis vi sier at kanskje vi skulle samarbeide mellom røntgenavdeling og operasjonsstuer, ja, da tar de valium, altså de får angst. Det er livsfarlig, det er veldig truende det vi snakker om her nå. Meget truende. Og da skal jeg avslutte med den siste delen av det jeg har drevet med i livet, som sikkert kanskje de fleste kjenner meg mest gjennom, da, dette med arbeid i Midtøsten og andre deler av verden. Og for meg har det vært ganske viktig. Og jeg har lyst til bare å si dette her, og dette mener jeg er ganske vesentlig. FN har i 2000 laget de da disse 8 punktene, som er deres millenniumsmål, som de følger veldig nøye, og de mener at de må få hele verden opp på visse nivåer på alle disse områdene. Det vil skape fred og fremgang i verden. Det har alle land blitt enige om gjennom FN, og de har gått ganske bra. De hadde en rapport i sommer som viser at dette går ganske bra. I Gaza så går det jo da et motsatt vei som følge av den politiske konflikten. Og så de har jo da gått fra å ha rent vann til å få mangel på det. De slipper i dag ut 17 millioner liter kloakk hver dag ut i Middelhavet. For de har ikke noe kloakkrensanlegg. De bader fortsatt. Jeg kom derfra i går faktisk. Jeg reiste ut av Gaza i går morges og var her i Norge i natt. De har elektrisitet 6 timer om dagen, de har økende spedbarnsdødelighet, de har redusert skoletid. Og her er vi da i en situasjon hvor du har ulike religioner, ulike kulturer som da møtes, og hvor den ene har the upper hand. Og hvor du får en annen folkegruppe som etter hvert som mister de basale tingene. Det altså FN mener er veldig farlig å ta fra en befolkning, fordi at da eksploderer det. Og derfor så vil nok de fleste palestinere i dag kjenne seg igjen i disse ordene til den meksikanske revolusjonære Emiliano Zapata fra
begynnelsen av å leve stående, når noen vil at du skal leve på knærne, så har det en pris. Og jeg har jo hatt denne veldig blandede erfaringen da de senere årene med å tilbringe, dette er fra i fjor sommer, krigen i Gaza, hvor jeg var der og opererte da, og du får inn alle disse barna med enorme skader. Og en situasjon med svære materielle ødeleggelser, denne fyren her, en sjåfør, han er jo nok så fortvilet, han står på sitt, 60 mennesker bodde i huset hans, og han skal nå med den lille bilen sin, drosjebilen, prøve å bygge opp dette igjen. Og det går nå fryktelig langsomt, og hest og kjerre er den viktigste transportveien i Gaza i dag, så de går jo da tilbake i tid, den tid vi ikke, til den tid vi har glemt. Og det, jeg har jo engasjert meg i dette, og jeg skal ikke si at dette er en kompleks situasjon, men det som vi har engasjert universitetet i, det er fødselssituasjonen. På Gaza og Vestbredden er det en, blir det født altså rundt 12 000 barn i året. Og nei, på Gaza 116 000 og Vestbredden 60 000. De har altså en fertilitetsrate på 4. I de fleste europeiske land er den jo bare litt over 1 nå, så befolkningen går ned. Og det er klart at da er dette med spedbarnsoverlevelse og ikke minst fødselsskader på mødrene et ganske viktig problem. Så et veldig viktig prosjekt vi driver med nå for tiden på universitetet, det er dette her, The Palestinian Perineum and Birth Complication Study. Dette bildet tok jeg på søndag av to av våre stipendiater inne i Gaza, som nå øver seg på laparoskopisk kirurgi. Og målet er jo å få ned, for det første lage et system hvor vi kartlegger fødselskomplikasjonene, altså oppdager dem, og det andre er jo å få dem behandlet. Og dette er klart et stort folkehelseproblem, og etter min mening er også den typen arbeid, det å få, få både helsen, levestandarden på et visst nivå, det er det som er fredsskapende. Så da har jeg lyst til å avslutte med dette, også mitt tredje poeng, at internasjonalt engasjement, det er viktig for å skape kreative og avanserte vitenskapelige miljøer. Jeg er nok så overbevist om at det samarbeidet vi også har med land som intervensjonssenteret jobber jo ikke bare, vi har altså mange andre land vi jobber i, og det er også en del av helheten for å skape et kreativt og verdibasert system når du skal inn i denne moderne, høyteknologiske verden. Takk for meg. Vil jeg gjerne få takke deg, Erik Fosse, for både teknologi og verdier. Og vi er ferdig akkurat her og nå, men om et lite kvarter så er det bursdagskake nede i Georg Sveidrups hus. Det har blitt flyttet inn. Det kommer også til å bli, nå ser det ikke ut som det er så verst ute på plassen, for det er ikke noen paraplyer oppe, men det skal bli musikk med Lionheads ute på plassen etter kakeserveringen. Og vi har jo hatt glede av å høre lydprøvene underveis her, så vi kan da garantere at det blir lyd i alle fall. Men først altså, bursdagskake nede i foajeen i Georg Sveidrups hus. Takk for nå.